Uriel. Ja, ja. Jeg håper du filmer. Forsiktig. Ja, faen. Han er i andre etasje. Bak. Vakkert. Oi, faen, er det du da? Det skuddet traff ved siden. Når jeg kommer ut trappa, er det da til høyre eller venstre jeg skal gå for å komme bak da? Du, nei, men det er bare en vei. Til venstre så er det gjerde, og høyre. Men du må helte rundt. Ok. Er du på toppen nå? Ja, han er bak. Du prøver en sånn ennå. Nei! Det var så tøft hvis du klarte litt av det. Det var så... Hvorfor? Jeg ser igjen. Hvor er? Satan. Retning, kompass. Jeg tok nå. Åh. Hva er han da? Hva er retning? Skal vi se, det blir... Mot ringer, da. Mot ringer, da? Ja, mot der i ring. Ja, sørover, hva jeg tenker. Oi! Så dekker jeg nå i stand litt, og han skal springe videre. Jeg ser en opp med Harry Potter-huset der oppe. Hvor? Retning. Nei, der er det. Nå nokka en ut. Ja, nå ser jeg hva det var. Drap en av oss. Nice. Bare spring inn mot sirkel, eller? Oi, her er folk her fram. Å nei, granat, nå dør jeg. Nå er det ikke på bakgrunn. Ja, det var heldig brent, så. Ja, fy faen, det er noe jeg er heldig med. Jeg ser noe. Hva er han igjen, da? Nei, rett. Jeg ser noe, jeg er med. Jeg skal bare inn og... Ja, når jeg brekker. Ser du det? Skal vise deg klokk tøft, jeg? Du, der må jeg faktisk si hva vi skal, altså. Hæ? Det er også å ta litt opptak av. Bak deg. På haugene. Jeg ser ikke det. Prøv at jeg hører. Jeg tok den. Hvor var han? På haugene. Oi faen, sorry mann. Nei. Kom deg bakom bilen. Helvete. Grønne, kom deg bakom her da. Jesus. Vant om servicen av krigen her, da? Ja, da er vi... Det var der, da? Bølge. Sykker, mann. Han kommer. Jeg vet ikke om det er her.
Ja, kom, du må ta deg fra det på seg. Det er en flash på deg. Jeg ser ikke det. Det er en flash. Baby, de er død. Ja. Er det tre her? Er de her? Ja, jeg er også her. Ja. I den grad det kan være tre, da. Nei, jeg tok jo bensin, da, faen skal jeg. Yes, jeg knocka ut, jævlen. Da kommer jeg i øks. Faen, jeg tok en poppa en røy. Der nede. Jeg kommer opp bak oss nå. Snu dere. Ja, jeg tipper han da. Andre enda hangaren. Nei, jeg ble slått ned av en idiot. Det var en egg i meg vel. Høyre siden. Der var han nede. Ja, han er død, så kom tilbake. Ja, vi er rett og slett gjennom da. Jeg har skjelt noen skudd før da. Hei, her, jeg ser deg, jeg ser deg. Skjønte noe med snart. Han har ikke noe helse. Ser du deg? De er rett fra mye. To stykker. Kom nå, jeg henter noen. Kjør over her, Trond. Jeg tror du bare kjør rett frem, du. Kjør rett frem. Og de er døde. Har du drept deg? De er sikkert parkert. Det var røy, masse røy, så ikke dit, det var det. Her også. Han er en. Dropp du en? Ja. Yep. Oi, hva er det han skyter fra? Er det her borte? Ja, rett frem. Gi meg litt cover fire, du. Nei, vent da, jeg tror nå det er jeg. Du kommer rett fra... Ja, du kommer rett frem på deg nå. Fy faen. Nice. Jævlig bra. Skitt med huet. Hallo? Måtte vi ha hatt det? Hvis det er litt helst fra før, eller? Kjør med buddyen her, så du. Ikke min venstring. Faen. Synd ikke du har hatt det. Skulle ha hatt noe skikkelig våpen, vel? Det er en båt til da, om det skal knipas til stått. Sånn, ja. Og sand blir jollet til. Her er ikke vill ute, så her er folk enn oss. Er han i huset der? Jeg tok en. Der er to til. Der er en oppe frem på. Tok han. Jeg skulle blande. Ok, vi må for... Har du vært her? Jeg er ikke sikker på hvor du... Nei, jeg har ikke vært på det der, jeg. Ok, her bare hoppet du. Der lander det folk. Ja, her må det være folk. Jeg knocker her. Meg som kommer. Åja, faen. Knocker, ja. Det er nok av en dere kan drepe, som er der, men det er to folk bak til lille huset der borte. Nok av en tell bak til lille huset. Ja, tok jeg en med headshot. Jeg drap en. Ja, da tar jeg han ned. Yes, nice. Gå og loot disse folka, så stikker vi. Jeg sitter i bilen, jeg.
Nei, jeg sitter i bilen. Jeg må gå. Ja. Men han står bare på. Han står og peak, prøver å peak på. Nå sprang han bort til det andre huset. Tok du han? Må bare passe på at han ikke tar meg også. Ja, han er ute og sikter mot meg. Jeg tror jeg nok han. Kanskje, ikke. Bra. Nei, på taket enda. Han har lite liv. Ja, nydelig. Er det folk i huset ditt? Nei, de er i hvert fall rette. Det ikke er alt for aggressiv nå. Det er i hvert fall to mann. Jeg tok en. Hva faen er det der, du? Ja. He killed me. Får dere dekka meg, eller? Veldig utsatt her, jeg sitter. Jeg driver og fyrer på han, han får ikke gått på meg, liksom. Gi meg én jævla sjans! Ut av dritsamfunnet her, så skal jeg sette av mål.
Ah, yes. Åh!